Takk for at jeg fikk anledning, og takk for invitasjonen I dag. Og på vegne av Equinor jeg skal presentere hvordan kan ny teknologi styrke sikkerheten. I denne sammenhengen kan jeg si faktisk at vi I en industri som innebærer en del av krevende arbeid, krevende HMS-arbeid. Vi skal jobbe I et område som det langt oppe eller langt nede inne I haven. Dette arbeidet som innebærer en del elementer som det krever at I hver tid vi skal sikre de elementene som medfører til høy risiko for oss. For å gjøre denne arbeidet per I dag, vi har brukt en del menneskelige elementer, men personer som skal utføre en del arbeid tilknyttet til inspeksjon, til vedlikehold, til oppgradering av de systemene vi har. De kan være på fartøy, de kan være på vindmøller, eller de kan være på plattformene. Per I dag vi begynte å bruke droner, og droner en av disse nyutviklede teknologiene. De skal hjelpe oss faktisk I denne sammenheng. Vi skal hjelpe oss også å minske menneskebevegelse. Det betyr I stedet å sende personer som utøver inspeksjon på turbinen eller på propellene, der vi har et verktøy som kan gjennomføre inspeksjon til en bestemt intervall, eller når jeg har behov til det. Det medfører faktisk vi minsker eksponering av folk til fall, arbeids I høyden, eller ikke minst for å inspisere et vindkraft der vi trenger å transportere folk. Vi trenger å ha en fartøy. Vi trenger å løfte operasjonen til folkene til turbiner. Vi trenger å ha et krevende klatringsarbeid for å inspisere det utstyret. Droner skal hjelpe oss å ha litt mye mer tilgjengelighet på inspeksjon. Vi kan forminske intervaller for vedlikehold av de utstyret vi har ombord. De kan være på fartøy, eller de kan være på plattformen. De hjelper oss også å bruke resten av tiden som vi bruker per I dag, som på bevegelse av mennesker, der vi kan bruke til annen type av vedlikehold. Og I tillegg til det, de hjelper oss også faktisk I å styrke vedlikehold på helt annen måte, inspeksjon på helt annen måte, der vi har kortere intervaller. Hvis jeg sender personer hver gang over det kanskje jeg trenger en gang hver tredje måned. Men hvis jeg konfigurerer en drone, der jeg kan gjøre samme inspeksjon hver uke, eller hver dag, eller flere ganger per måned. De hjelper oss også faktisk å få fange opp mer data. Data det blir mer tilgjengelig, der vi kan analysere. Vi kan oppdage risiko I tidlig fase. Og de hjelper oss også faktisk at vi får en veldig god kvalitet på data, og på de utilgjengelige områder. Det kan være mange utilgjengelige områder som med vanlige inspeksjon, med vanlige observasjon, vi kan ikke se det. Droner skal hjelpe oss å komme til der. Og et element som vi på vei der, og det autonome droner. Der droner skal hjelpe oss å være basert på konfigurasjon, uavhengig av du har den som skal styre droner, være utsatt på vind og vær, sitte I et kontrollrom, sitte I naborom, og droner gjør jobben sin I en bestemt intervall, I bestemt tid, uavhengig av vind og vær. Og derfor vi kommer å ha bedre sikkerhet I forhold til bruk av personale I vind og vær. Andre elementer som vi har sett på faktisk bruk av droner, det andre typer droner for operasjoner under vann. Det en iloma, det en orm eller en slange som kan brukes for inspeksjon under vann. Den utviklet I samarbeid mellom SINTEF og Kongsberg Maritim, og brukes på en av våre installasjoner, Oscar. De kan konfigurere, de kan faktisk legge slik at blir ikke behov til å ha en stor fartøy I nærheten av installasjon. Denne blir plassert under vann. De blir liggende der. De kan være der I 3 måneder. Det betyr du trenger ikke å hente det ut. Du trenger ikke andre manuelle operasjoner. Du minsker manuelle operasjoner der du kan styrke. Og denne har muligheter å navigere på alle de trange områder som andre typer ROV-en
som kan ikke styre det. Med den også, du har muligheter for å mobilisere det til det tiden som du har brukt til, eller på de operasjoner du trenger til. Hvis jeg ser på de to eksempler på drone på luften og drone nede, der vi kan bruke de eksemplene i mange typer operasjoner. For inspeksjon, for vedlikehold, for logistikk, og ikke minst for overvåkning. For overvåkning områder rundt anleggene, vi kan bruke det faktisk til hver tid. Vi kan se om de har andre elementer tilknyttet til utslipp av kjemikalier, til utslipp av andre elementer, eller vi kan bruke det i beredskapssituasjon. Vi kan bruke det for leting etter, hvis vi har noen ønskede situasjoner, at noen faller ned på havet, der vi kan ha mye enklere letingsprosess. Andre bruk av droner de kan være tilknyttet til sikring. Der vi har basene, der vi kan sikre at vi kan bruke droner for overvåkning rundt basene våre, og sikre at det ikke uvedkommende kan komme inn. Og dette alt det skjer faktisk, uavhengig av mennesker er tilgjengelig i nærheten eller ikke. Der du kan styre det i et kontrollrom. Du kan styre det i et kontrollrom på land. Du trenger ikke å ha store fartøyer. Du trenger ikke å ha store fartøyer der de jobber der. Og der du har minsket bruk av kjemikalier, du har minsket og CO2-utslipp, du har minsket også at høy kostnadsoperasjoner koster fartøy per dag, det er mange titalls tusen kroner. Der du minsker det med en små båt der du kan plassere det den du trenger, og de har levet i, du kan faktisk jobbe i cirka 3 måneder under havet, under vann. Og de kan gå tilbake, akkurat du har gressklipper hjemme, du kan gå tilbake til lastastasjonen sin til hver tid. Andre elementer vi kan se faktisk i nye teknologier som har endret seg, at betraktet de har stor effekt, det er verneutstyr. Utvikling av verneutstyr i industrien har bidratt til mer effektiv bruk og mer sikker bruk. Blant annet, vi er i industri som det er hydrokarboner, gass i en bevegelse med mange titalls bar, og med det utstyret som vi bruker, det vi kaller det Quiet Pro, som er utviklet med hjelp med Honeywell og andre operatørene, skal hjelpe oss å faktisk, vi har oversikt til støydose, støyeksponering til hver enkelte. Og det som det er for PPE-utviklingen i ny teknologi, det er litt mer kan være en individtilpasset. Det betyr faktisk jeg trenger ikke den er tilpasset til størrelse av de personer. De kan være akkurat som de klarer de har det. Og den er en hjelper oss til monitorering av utviklingen av støynivå og støyeksponeringen for vedkommende kolleger til hver tid. Støyeksponering 1 dag, 2 dag, 1 uke, skift 3 måneder eller 1 år. I tillegg til det, den også gir oss en ekstra barriere når de kommer til et nivå som de er faktisk, han vedkommende ikke akseptabelt, vedkommende for en varsling. Du er i et område som eksponeringen er høy, der det er på tide å skifte eller gjøre en type oppgave i stedet for å komme ut fra det støyområdet. Andre elementer som vi kan se, det er under utvikling, og det er mange jobber med, hvordan vi kan ta litt mer informasjon med hjelmen. Eller mer vi kaller det intelligence-briller, der du kan hjelmen, det er brukt en briller med hjelmen, i stedet for bare hver dagen så mange dokumentasjon, så mange arbeidsordre, eller sikker jobbanalyse, der du kan få informasjon på skjermen. Du kan få til hver tid, du kan se hvilke arbeidsoperasjoner jeg har, hvilke sekvenser jeg skal ha, og du kan se kanskje filmen eller andre ting under samme hjelmen der du kan se. I tillegg til det, du kan kommunisere samtidig med samme verneutstyr, du kan jobbe mot andre. Og jeg er overbevist, det tar ikke så lang tid der vi kan i stedet av iPaden det blir en del av de klarene vi får det, der du har mye mer enklere. Du kan se på hva du har lært, du kan hente arbeidsprosessen, du kan se på arbeidstillatelse, du kan se på sikkerhetsjobbanalyse, til og med du kan se på hva du skal ikke gjøre med, og hvilke sekvenser du har det. De
utviklingen i verneutstyr hjelper oss faktisk å i hver tid. Vi skal være robuste, og folkene også blir beskyttet for eksponering på lyd eller kjemikal eller andre typer eksponering. Andre elementer vi kan se per i dag, vi bruker store kostnader og store aktiviteter, og mange personer blir engasjert i forhold til bruk av fartøy, i forhold til ROV-bruk. Når vi på vei til å bruke mer, det er en mini-ROV, som det har høy kameraoppløsning, som hjelper oss til hver tid å utføre samme operasjoner som tidligere vi har brukt store fartøyene, og mange personer var engasjert. Der det er en enkelt operasjon, 2 personer, veldig kontrollert, og der du har i nærmeste naborommet eller på kontrollrom, der du har oversikt over faktisk hva det går, og hvor du skal inspisere. Og det hjelper oss også til et veldig kort mobilisering. Hvis jeg trenger å ta en tilstand for et subsea-plattform eller et ventil der, da jeg kan sende den inn, og det kan ta et par timer da jeg får full informasjon, i stedet for å vente på en fartøy til å bli mobilisert, kan ta noen dager og bare på plass. Andre oppgaver som vi har per i dag, det er en del risikofulle elementer inne der. En høytrykksspilling, rengjøring, maling på plattformene. Og med det vi på vei også bruke mer denne type robotikken, denne type robotikkarmer, i stedet å sende mennesker innen i tankentring, der vi har denne armen som gjør utøve eksakt samme oppgave, og med mer nøyaktighet, og der du har minska eksponering av folk, og der du kan styre hvor i tanken, hvor i utvendig eller innvendig, der du kan spille, der du kan få faktisk rengjøre, og der du kan få informasjoner tilbake til den som skal sitte og analysere og se på tilstanden på røret, eller på tanken, eller på andre elementer du skal styre. Andre elementer vi har brukt med stor suksess, det var faktisk å krøllete roboter. I stedet av entring, i stedet av å ha mye måling i forkant av arbeid og etterkant av arbeidet, vi bruker en liten krøllete på en hjul eller på andre elementer som kan gå inn i tanken, som kan inspisere, kan vaske det, kan rengjøre det og inspisere, der du får faktisk alle informasjon av tykkelse og hvilke typer korrosjonsmekanismer de har, og det er en kollega der de sitter. Andre typer som vi har, det vi har for høy tank eller andre elementer som krever mye stillasbygging. I stedet å bygge stillas på mange etasjer, der du har en liten robot som kan gjøre eksakt samme jobben. Som kan gå oppe på så mange høyder som du planlegger, utføre eksakt samme jobben på rengjøring eller overflatebehandling eller inspeksjon. De teknologien hjelper oss også faktisk. Vi minsker bruk av andre gamle typer teknologier, for eksempel i stedet av klatring og bygge store mengder stillas, der du har en robot kan hjelpe det å få utøve det arbeidet. Og det tiden som vi bruker i stedet av planlegging, folkeentring i tank og måling og alle andre, med bruk av dette prosesset, folkene vi kan bruke til annen formål. I forhold til vedlikehold, i forhold til modifikasjoner eller andre typer operasjoner. Andre teknologi som vi har brukt i siste årene, det er faktisk infrarødt kamera, IR-kamera. Som kamera som vi kan detektere. Vi kan bruke det for elektriske tavler, som vi kan se det faktisk hvor det er varmeforskjellen. Vi kan bruke det for eksoskanaler, der vi kan få se faktisk på faklinger. Og i siste årene vi har brukt det for prosessområder, for røre, ventiler, og sikre at faktisk her vi skal se faktisk hvilke typer uønskede tilstand vi har i faklingen eller i eksoskanaler eller i rørene. Med dette vi har avdekt mange titalls plasser som vi hadde diffus gasslekkasje. Som vi kunne ikke se med en vanlig andre type observasjonsmetode. Og disse danner en veldig god grunnleggende også for oss, og det hjelper oss også faktisk for å
formidle den informasjonen i forhold til utslipp, og se på utslippsmengde, og den en god del våre utslippsdata som blir formidlet til myndigheter. Dette vi har en veldig god eksempel. Vi har gode erfaringer med, og dette medførte i siste periode faktisk vi kommet med en befalingen at vi skal se på å ha systematisk gjennomføring av bruk av det i forhold til de prosessområdene vi har. Og vi kan bruke det i forkant av når vi har anleggene kommer opp, eller i forkant, etterkant av revisjonsstans, og se faktisk hvor tett prosessområdet. Andre elementer som vi kan se at ny teknologi kan bidra effektivt, det faktisk for trening, læring, erfaringsoverføring. Virtual reality, dette en eksempel før du har sendt en operatør til et område skal jobbe med en turbinkompressor eller en område. Du har muligheter å vise vedkommende hvordan dette området ser ut. Hvilket obstakler de der, hvilket barriere du har der, hvilket type utstyr, hvor høyde det, hvor bredde det. Da du kan styre med en liten joystick. Du ser faktisk hvordan turbiner ser ut. Du kan planlegge skikkelig, du bruker 3D-imaging. Vedkommende kan gå inn der, og til og med der du kan se også faktisk hva dette utstyret innebærer. Dette på en BHG-anlegg, som treningssenter, som bruker samme metodikken for å lære folk opp faktisk hvordan de turbiner, hvilket elementer som innebærer. I tillegg til det du kan se faktisk hvordan det gassbevegelse, antenning, prosessen, rotasjon, når du øker mengde av gassen, hvor det påvirker det. Vi kan bruke den for en HMS-trening for alle våre kolleger, før de går offshore, før mobilisering. Du jobber i dette området sånn de ser ut, med bredde, der vi kan spare masse energi, før vi sender kolleger til et operasjon. Det andre ting som vi ser per i dag, det faktisk IT-sikring. Finn Karlsen var på spissen av det. Ja, vi bruker en del teknologi for i dag som barriere for cybersikring. Men de motkreftene, de like flinke og kanskje med oss, og de bruker samme systemene. De kjenner til våre svakheter. Hvordan vi skal sikre at ny teknologi, de industrielle barrierene vi har, skal hindre oss. Det hindre sånne type angrep. Skal sikre våre data, vår informasjon. Der vi bruker en del systemer, vi skal bygge kompetanse tilknyttet til hvordan vi ser på trusselen i fremtiden, og hvilken teknologi vi har det mot de trusselene. Vi har mange flere teknologier. Jeg ønsket ikke å gå veldig dypt, men for eksempel, per i dag vi bruker masse kabler i forhold til gassdetektor, temperaturtransmitter, andre typer elementene der. Med trådløs virksomhet som vi bruker, vi unngår å bruke så lange kabler eller andre elementer, som vi sparer i stedet av de brannvegene, i stedet av hullen der og kabelgjennomføringen, der vi kan bruke temperatur eller trådløs løsningen, for å sikre at vi har faktisk ulike ruter i forhold til informasjon, instrumentdatatransfer. Vi kan bruke en del, denne fra våre kollegene fra Aker Solution i forhold til inspeksjon og i forhold til radiografi. De hjelper oss også med mindre eksponering av våre kolleger til kjemikalier, raskere respons og korrekt datasamling der vi kan inspisere de områdene som vi trenger. Eller vi kan se faktisk på tilstanden til brønnene til hver tid samlet informasjon. Ikke minst, vi kan kartlegge faktisk helsetilstand til kollegene våre. Detektere, for eksempel, denne stroke-detektor i feltid, der du vet faktisk at hvilket helsetilstand vedkommende de har før de blir nominert til en del oppgaver endre. Ikke minst, bruk av data. Big data, hvordan vi kan bruke alle de RNNP-data, andre data, vedlikeholdsdata. Vi har det per i dag. Feilermodig data, der vi kan bruke nye teknologi for raskere oversikt over trenden, hvor vi har svakheten, hvor vi feiler, og læringen. Det samme ventiler som feiler hver gang? Det samme ventiler som vi har kanskje? Og samle data fra ulike systemer.
Vi har mange systemer, vedlikeholdssystemer, hendelsessystemer, andre typer overvåkning. Hvordan vi kan samle alle disse inn på, der vi kan få totale sikkerhetsoversikten for det området vi jobber med. Derfor vi mener faktisk at bruk av ny teknologi kan øke produktivitet, effektivitet og ikke minst sikkerheten på de operasjoner vi har, og med økt produktivitet og effektivitet ekstra ressurser vi kan bruke til annet formål. Vi får tilgang til andre typer områder som de trenger klatring eller andre typer metodikken eller veldig trang. Som vi kan sende en liten robot der vi faktisk har bedre oversikt over sikkerhetsfarlige elementer. Vi får en bedre styring av ubemannet anlegg, eller fjernanlegg, eller undervann. Vi får med nye teknologi i siste årene en fantastisk oversikt over de anleggene som vi har fjernstyrt eller ubemannet. Ved bruk av robotikken faktisk vi ser at vi minsker eksponering av våre kolleger til de helsefarlige elementer. De kan være kjemikalier, de kan være støyvibrasjon eller andre elementer. Og som jeg har sagt, raskere og bedre datastyring. Mange tusen operasjoner i 1 sekund med nye teknologi- og datastyringer som vi kan gjennomføre. Og ikke minst, ved bruk av ny teknologi, vi oppdager feilene i tidlig fase. Vi bruker teknologien når vi har droner kan bli mobilisert i 10 minutter. Jeg trenger ikke en fartøy, jeg trenger ikke å sende en mobot og evakuere, se og plassere et kollega. De får oversikten med en gang. Vi får oppdage de feilene som vi kan ikke få med en vanlig metode vi bruker. Vi er i industri, vi har en HMS-krevende operasjoner. Og der vi kan faktisk trenger ikke å sende folk ut til uvær, eller til en situasjon som de kan bli utsatt for ekstra risiko. Vi kan styre det med de teknologiene vi bruker. Styre for et rom som har akkurat, som et kontrollrom. Og viktigste elementer med ny teknologi også faktisk, de hjelper oss å forenkle læring og erfaringsoverføring. Det turbinen som jeg har, det området jeg har, jeg kan flytte og ha twin tilsvarende hos meg her, og det jeg kan vise til vedkommende før du starter operasjoner. Og de kan faktisk få bedre oversikt over de kunnskaper som er tilgjengelige før man starter å operere. Derfor min oppsummering er ny teknologi, ja, de hjelper oss å øke sikkerheten. Takk for meg.